Exponova er den største aktøren i Norge som formidler moderne og modernistisk møbel- og interiørdesign. Vi startet å jobbe med Mission i 2003. Jeg gjorde meg oppmerksom på noen små ømme punkter som jeg ikke visste at var så ømme selv. Det var en ordentlig eye-opener, og avsted kom et langt og veldig godt samarbeid.